Hyggelig å se at det så mange Oslo-folk har tatt turen hit. Jeg kan til og med kjenne igjen noen av de som med I boka, så det spennende. Det som skal foregå nå, det at vi skal ha et aldri så lite bokbad med hovedpersonen, hvor vi skal snakke litt om boka. Vi skal også vise en liten film med en del bilder. Vi fint skal få lov til å snakke om boka, så klart. Og så blir det bunding I boksalg. Det håper jeg folk har kjøpt bøker for noen, da begynner det å gå tomt. Det en hyggelig problemstilling. Men aller først skal vi gi ordet til Fritt Ords leder, Knut Olav Åmås. Vær så god. Hvor ble det av IFIT nå da? Der, ja. Kjære alle sammen, og kjære IFIT spesielt. Oslo en by. Men Oslo ikke én by. Oslo flere byer I én. Med veldig ulike miljøer og stemninger. Og det menneskene som gjør Oslo sånn. Det enorme mangfold av mennesker. Og de får et ansikt, noen av de også en stemme I IFITs bok Oslo Folk. Det blitt en av de flotteste og vakreste bøker jeg har sett på lenge. Jeg ser og ser, blar og blar, leser og leser. Jeg husker timene under og etter terroren 22. juli 2011, som bakgrunnen for IFITs prosjekt Humans of Oslo. Og jeg tenkte instinktivt og pessimistisk først. Jeg tenkte, dette kommer til å forandre alt. Forandre byen, endre landet. Og noe har terroren endret. Beredskap og sikkerhetsnivå rundt en del institusjoner og arrangementer blant annet. Men ikke byen. Ikke byen. Det måtte eventuelt være at den blitt enda mer levende, enda mer sprudlende og enda mer variert og mangfoldig. Og det kommer ikke minst av all kraften og styrken og energien som bor I Oslos innbyggere. Og måten vi møtte terroren på også. Som kompis Håkon sa det I talen sin på Rådhusplassen 3 dager etter terroren, foran 200 000 mennesker. I kveld gatene fylt av kjærlighet. Og sånn virker det også når jeg fordjuper meg I boka Oslo Folk. Det blitt en utrolig bok, en unik bok, en kjærlighetserklæring til byen. Og bildene og tekstene utstråler også kjærlighet. Og for å omskrive kompis Håkon, hver eneste side I denne boken fylt av kjærlighet. Når jeg først det royale hjørnet, Kong Harald holdt en tale en måned etter på den nasjonale minneseremonien, og den innleder han med å si, nå nesten alle ord brukt opp. Og det føltes riktig da, etter en måned med sorg og sorgbearbeiding. Men nå ordene tilbake hos oss igjen. Og I IFITs bok, sammen med hundrevis av interessante foto, som hver av de sier mer enn mange ord. Stiftelsen Fritt Ord I hvert fall glad for å støtte IFIT I arbeidet med boka. Gratulerer IFIT, og gratulerer alle dere som nå får lov til å ta del I denne boka og denne byen med stadig nye blikk. Og siden dette et bokslipp, så skal jeg fysisk, dette ikke avtalt, slippe boka. Gratulerer, IFIT.